Selv om når kroppen ikke kan yte alt, så er det faktisk slik at de lengste svevene gjør vi i hjernen. Menneskeverdig. I dag så sitter jeg her med Thorvald Steen, som en internasjonalt anerkjent forfatter med bøker som utgitt i 46 land. Velkommen, Thorvald. Tusen takk. Du jo aktuell med en ny roman i disse dager, Det hvite badehuset. Den har fått kjempegod kritikk, i hvert fall de fleste store mediene så langt jeg har sett. Ifølge deg selv så handler romanen om skam, fortielse og omkostningene ved å være ærlig. Kan ikke du bare si litt først, hva handler denne boka om, og hvorfor skrev du den? Akkurat som i mitt virkelige liv, så starter jo romanen med at jeg blir oppringt av en person som utgir seg for å være min kusine. Og jeg nekter. Jeg sier at jeg har ingen kusine. Dette kan ikke stemme. Og så insisterer da stemmen på at jo, jeg din kusine. Og jeg skulle egentlig ringe til moren din, men hun tar ikke telefonen for å fortelle om en onkel av henne som død. Og så begynner det, og etter hvert så klarer denne stemmen å overbevise meg om at jaggu meg, hun virkelig min kusine. Og hele romanen jo rett og slett bygget opp som en thriller, fordi jeg får høre gjennom denne telefonsamtalen ikke bare at jeg en kusine, men jeg får endelig vite navnet på faren til moren min, som jeg aldri har fått høre om. Og gjennom hele romanen så avdekker jeg stadig nye sannheter. For det første at jeg en onkel, og denne onkelen viser seg å ha hatt min sykdom. Og ikke bare det, men min bestefar, som aldri fikk noen diagnose. Han som jeg bare har hørt var en fyllik. Han viser seg å ha min sykdom. Og han dør jo ensom i Stortorget for mange år siden. Men hele romanen handler om hvordan jeg nøster opp denne bakgrunnen. Og jeg hører at du, når du snakker om hovedpersonen, så bruker du jo jeg-form. Men likevel så vil du vil ikke kalle det for en selvbiografi, vil du? Nei, jeg har i tillegg der hvor for det første jeg meget skeptisk til mennesker som gir seg ut for å skrive selvbiografier. Fordi veldig fort så stopper faktastoffet, og man begynner å dikte. Og legger ikke skjul på, jeg sier at det en roman som gir meg altså friheten til å dikte der det ikke finnes noe mer empiri eller fakta. For hele utgangspunktet for romanen jo at i Oslo i 1971 så ble vi kjent med en sterk ung mann på 17 år. Og jeg har regnet litt, og jeg har funnet ut at du var jo selv 17 år i 1971. Han hopper på ski, men nå hos nevrologen, for han plutselig har begynt å bare falle helt uforklarlig. Og her så blir han da diagnostisert med en muskelsykdom, altså såkalt progressiv muskeldystrofi, og beskjed om at han antageligvis kommer til å sitte i rullestol før han 30. Og dette vel praktisk talt din egen historie, eller ikke? Det helt riktig. Det veldig identisk, og jeg skrev jo romanen Vekten av snøkrystaller for å beskrive den situasjonen der jeg fikk diagnosen. Og mange av medlemmene av Menneskeverd husker jo den romanen. Men det som du sier, det er mitt eget liv jeg refererer til. Og du hoppet selv på ski til og med? Jeg hoppet på ski, og jeg hoppet akkurat 70 meter, og jeg hoppet i midtstebakken. Jeg hoppet ikke i Holmenkollen, selv om det var min store drøm. Men i midtstua har jeg hoppet. Det som her tilfellet jo at i denne romanen så viser jeg jo til
slike hendelser i livet mitt. Og veldig mange andre av hendelsene i romanen, for eksempel at jeg har bodd 3 år i Etiopia. Mm. Jeg har stått med skilpadde som paraderte foran Haile Selassie. Jeg var og så reisen til julestjernen på den Nationaltheatret som 10-åring. Jeg var veldig opptatt av mordet på John F. Kennedy. At jeg var med sammen med en kamerat og prøvde å lage en modell av Akershus slott og sendte det avsted til Jacqueline Kennedy, enka, og var veldig lei meg for at ikke jeg fikk en takk den gangen. Alt dette har jeg skrevet om i romanen. Men så får du altså denne beskjeden som 17-åring som ikke du har visst om før, at du antageligvis kommer til å sitte i rullestol før du 30. Ja. Hvordan reagerer du da? Det som er en fryktelig viktig å tenke på når man får en slik diagnose, en alvorlig diagnose som stadig flere av oss skal oppleve og leve med, altså at man får en kronisk vite om at man har en kronisk sykdom, så var det jo ikke slik i gamle dager at man kunne være trygg på at man skulle leve lenge med det. Men helt konkret så vil jeg som voksen si at det var å akseptere eller forsone meg med å skulle leve med denne syke kroppen som skulle bli dårligere og dårligere. Og det for en idrettsperson som meg, som bare hadde tenkt at jeg skulle bli større og sterkere og spenstigere og bli en stadig bedre hopper. For meg var det en katastrofefølelse, og jeg, etter det første sjokket som jeg vil si varte noen måneder, så gikk jeg inn i en suicidal periode. Jeg gjorde jo noe som jeg ikke visste i ettertid skulle få veldig stor betydning for meg. Og det var at jeg, legen nektet meg å hoppe noe mer. Og det var en ekstremt dramatisk ord å si fra denne legen. Det som jeg gjorde den neste uka, det var at jeg grublet på om jeg skulle gjøre noe som legen hadde nektet meg. Nemlig å hoppe en gang til. Eller om jeg skulle akseptere det og fortelle det til foreldre og til de jeg hoppet sammen med og treneren min og så videre. Men jeg tok en beslutning, og det var etter mange dagers grubling å ta et siste hopp, selv om jeg visste at det ville bli svært farlig. Og den eneste tanken jeg hadde med det den gangen, det var at da ville jeg kunne memorere dette svevet, tenke på det, huske på det for resten av livet. Hva ble utfallet av dette hoppet? Ja, altså, jeg hoppet jo langt. Denne bakken som heter av alle ting Styggedalsbakken, og det er ikke en romanbetegnelse på en hoppbakke, det er faktisk en høyst fysisk reell hoppbakke som lå like ved Bogstad gård. Og der hoppet jeg et siste gang, og jeg hoppet svært langt, men jeg brakk jo begge anklene, og jeg har sagt i romanen at jeg brakk bare én, men det er jo fordi at jeg tenker på de følsomme leserne. Men i virkeligheten brakk jeg begge to. Og jeg ble jo da rekonvalesent, som det heter, i ett år. Brukne ankler er noe som tar lang tid å gjøre i stand. Men det var jo ikke den gangen, så var det faktisk noe heroisk over en skihopper som hadde bondet bakken og brukket begge anklene. Det var noe som var litt grann stas. Nesten litt som en krigssoldat som hadde blitt såret i krig. Det er helt, faktisk en helt riktig sammenligning. Og det var tilfellet her at jeg kunne da ha gips og støttebandasje, og ja, så Torvald,
Bonna Stigdalsbakken, det var ikke dårlig liksom. Nei. Men som voksen, og nå som veldig godt voksen, så det jo en ny gevinst ved at jeg gjennomførte et siste skihopp. Og jeg ikke i tvil om at for senere i livet, så var det sånn at dette at jeg gjennomførte dette siste skihoppet, det har gitt meg en selvtillit og en visshet om at jeg kan gjennomføre ting som i utgangspunktet virker helt umulig å gjennomføre. Nå ikke moralen i denne lille fortellingen at alle skal gå ut og bli skihoppere nødvendigvis. Det ville vært en veldig stor belastning for hele det norske samfunnet og sykehusvesenet. Så ikke gjør det, men man skal finne noe som overførbart, fordi min lille moral i denne sammenheng, det at når man får en kronisk diagnose, så helsevesenet og ikke minst den selv, de som lager de aller største stengslene for den kroppen man skal leve resten av livet med. Og da vil jeg gjerne at lytterne skal gjemme på en erfaring jeg har, og som jeg vet at mange andre som blitt kronisk syke kjenner igjen, det at tross alt, selv om når kroppen ikke kan yte alt, så det faktisk slik at de lengste svevene gjør vi i hjernen. Og dette har du brukt til å... Altså, du blir oppsøkt av toppidrettsutøver og fotballtrener og kunstner og ja, mennesker som ønsker store ting. Ja, og ikke minst så har jeg jo, mange vet jo kanskje også at jeg har jobbet mye med ytringsfrihet og menneskeverd i mange deler av verden, både som forfatter og ellers. Og jeg tror aldri at jeg hadde turt å legge ut på en eneste reise om jeg ikke hadde hatt denne erfaringen i mitt liv da. Så jeg pleier også ofte å si at veldig ofte når jeg blir sliten, så minner jeg veldig mye på Ludvig i Flåklypa, og når jeg full av overskudd, så minner jeg mye mer om Solan Gunnarsen. Men hele tiden så gikk jeg jo med en mye verre hemmelighet inni meg som jeg virkelig ikke hadde klart å snakke om på ordentlig med til noen. Nei, for det var ingen andre som visste om dette på den tiden. Nei, det var det ikke. Og hjemme så var det helt umulig å snakke om, fordi da hadde jo neurologer og sykehuset snakket om det til foreldrene mine. De var nemlig ikke til stede da jeg fikk diagnosen. Og da jeg tok opp hjemme, så det jeg fikk beskjed om, og som jeg skriver om i Det hvite badehuset, så ble jeg rådet av foreldrene mine, og særlig moren min, om å holde tyst om dette. Ikke nevne det for noen. Og det aksepterte. Jeg så ikke på dette som noe... Jeg så tvert imot. Jeg ble med på denne taushetskulturen. Og tenkte at det var riktig. Og her vokste du sikkert av litt av denne skammen som du skriver om i boka. Det visste jeg ikke om den gangen, men min mor var jo veldig preget av skam rundt denne diagnosen og denne sykdommen. Og hun bar jo på en hemmelighet som hun har delt med min far. Og det at de begge var så samkjørte på dette, det gjorde at det var ikke noe jeg diskuterte, noe jeg stilte spørsmål ved. Jeg skjønte at det var meg og min diagnose og min kropp som jeg skulle bære resten av livet, som jeg skulle forholde meg til. Og jeg delte jo også denne oppfatningen at samfunnet ikke nødvendigvis er hjertelig og omsorgsfullt
overfor de som annerledes, eller de som har en skavank, det var en samfunnsforståelse som jeg delte på denne tiden. For i anmeldelsen Dagbladet så står det at du rett og slett har et oppgjør med sorteringssamfunnet. Og du har for eksempel vært på Dagsnytt 18 for å prate om det her. Hva er linken mellom denne skammen og dette sorteringssamfunnet du har i tankene? Det er jo at den gangen så var jeg en lydig aktør sammen med mine foreldre i å opprettholde ideen om et samfunn som skal sortere vekk. Og, hvordan var det det? Jo, fordi at da aksepterer man ikke mennesker som annerledes, som har en kromosomfeil, har en såkalt skavank. Og en grunn til å forstå hvor dypt nedfelt dette i samfunnet vårt, det jo at det ikke noe vanskelig for min foreldre og jeg å snakke om rasebiologer i mellomkrigstida. Man ler over skallemålinger som blir utført av brave sosialdemokrater som Scharfenberg og Carl Evang. Man, og for øvrig i alle andre partiavskygninger også. Men saken jo at etter krigen, da man skulle tro at man fikk et helt annet syn på mennesket, så det slik at man har gitt Nobelprisen i medisin til to aktører etter 2. verdenskrig, som Miller fra USA og Lorenz i Tyskland. Da det ikke snakk om sortering og luking av andre raser, men det snakk om man skal renske i menneskerasen. Og amerikaneren Miller, han får Nobelprisen når jeg 2 år gammel, for at han en som har levert et viktig bidrag for å arbeide med nettopp sorteringen av menneskerasen. Han skriver altså rett ut at de som har en genetisk sykdom, har et stort ansvar overfor menneskeheten i å ikke få barn. Noe som jeg selv har vært med på å trosse med stor glede. Og som jeg akter å mene fortsatt et riktig etisk prinsipp. Og i denne sammenheng så jeg var preget av denne kulturen. Da jeg fikk diagnosen, og mine foreldre har tenkt i de samme baner, og statens politikk den gangen som nå, står for dette. Hvordan tenker du at statens politikk i dag, altså vi forstår dette veldig godt når du var i mellomkrigstida og 2. verdenskrig, sånn, når vi ser tilbake nå, men hvordan tenker du at selve staten med på å føre en politikk som fremmer et sorteringssamfunn i dag? Jeg vil ta et lite hopp til Harald Ofstad, som skrev et fantastisk verk, også det året jeg fikk diagnosen. Og det verket heter Vår forakt for svakhet. Og jeg ble kjent med det verket noen få år etterpå, ved at da jeg var noen og 20 år, så begynte jeg å lese den. Og den viser hvordan tenkningen rundt den nazistiske ideologi ble tatt opp i det moderne samfunnet etter 2. verdenskrig. Altså det en del av moderniteten å tenke hva kan menneskeheten gjøre for å hoppe lenger, bli større og sterkere, levere hele tiden bedre og bedre resultater. Og i den sammenheng så tar han et oppgjør i at stater og menneskene jobber for å sortere. Man, innenfor medisinsk forskning, så premierer man ikke det som handler om å bevare det som annerledes, men man støtter aktivt de som forskning som bidrar til å sortere vekk.
Og jeg vil nevne en disputt som jeg var en del av selv. Jeg var i sin tid medlem av bioteknologinemnda. Og den gangen så husker jeg veldig godt at den daværende leder av etisk råd i legeforeningen, Jan-Henrik Solbakk, kritiserte veldig hardt en medisinekollega, Ola Didrik Saugstad, med hensyn til at han ble oppfattet som en mørkemann, som sa at staten bruker mer penger på å sortere vekk enn å hjelpe de som annerledes. Og da gikk han hardt ut og kritiserte sin kollega, men Solbakk skal ha all ære for at han i 2013 tok selvkritikk, fordi han selv var blitt vitne til at Saugstads vurdering var korrekt. Og det var også grunnen til at Saugstad, i likhet med Marte Vekselsen Goksøyr, fikk Bjørnsonprisen det året. Veldig interessant. Så hvis jeg forstår deg riktig, så du har jo ikke noe mot at vi nærmest forbedrer mennesker ved å da utvikle vaksiner, eller at vi utvikler kunstige proteser og den type ting. Nei. Men det litt hva slags holdning vi viser til de nye individene vi skal ta imot i samfunnet. Ja. For det første så mener jeg at jeg for at man skal kunne forbedre og hjelpe mennesket. Men jeg vil også si noe som jeg også skriver om i romanen, at da mitt ene barn, i den virkelige liv så har jeg tre barn, i romanen så har hovedpersonen ett barn, men en av mine barn har sagt en gang, da en journalist spurte om hva ville du gjøre, synes du at pappa skal ta en sprøyte, som hvis han får en sprøyte med stamceller for eksempel, som gjør han til en helt vanlig person uten denne muskelsykdommen. Da sa sønnen min den gangen at hvis pappa gjør det, så vil han ikke være pappaen min. Og jeg mener at hvis jeg nå hadde fått denne sprøyten, så ville ikke jeg ha hatt denne. Fordi at det er nå en så stor del av min identitet. Men jeg vil ikke moralisere over de som ville valgt noe annet enn meg. Det må virkelig være en privatsak. Og jeg har jo venner som savner meg på fotballbanen eller i skiløypa, og som sier at vi ville jo gjerne gått på ski med deg, eller spilt fotball, eller sånn og sånn. Men det er privatvalg. Men jeg støtter selvfølgelig, eller ikke selvfølgelig, men jeg støtter tiltak som kan bidra til forbedring innenfor medisinen. Men det er et stort poeng for meg at de av oss som annerledes, vi må få lov til å være det. I likhet med Saugstad og i likhet med Per Fugli i år, så har du jo mottatt en pris som heter Livsvernsprisen, som organisasjonen Menneskeverd gir ut hvert år, og som vi deler ut til mennesker som har gjort en slags innsats for menneskeverdet og likeverdet. Hvordan var det å motta i denne prisen i 2013? For meg var dette en meget hyggelig opplevelse, og fruktbart i den forstand at mange ble oppmerksom på at jeg var involvert i denne problematikken, om jeg kan si det sånn. Og jeg har fått mange nye gode venner i menneskeverd, og ikke minst så tror jeg at jeg har bidratt til at miljøet rundt menneskeverd har blitt større, at man har kommet inn i nye miljøer som for eksempel den tradisjonelle fagbevegelsen. Jeg setter veldig pris på for eksempel at Fri Fagbevegelse har anmeldt denne boka med nettopp sorteringssamfunnet som en viktig forståelse av denne romanen, og at politiske miljøer som ikke har vært så opptatt av dette har definitivt fått øynene opp for dette, synes jeg. Jeg husker når du mottok prisen, så sa du at du synes det er spennende med både giraffer og pinnsvin, så det finnes jo ikke mennesker som er normale eller perfekte. Nei, jeg synes det er nettopp
Det at vi er mangeslungne som mennesker, som er det interessante. Mm. At vi har forskjellige hudfarger, forskjellige høyder, forskjellige størrelse. At vi har forskjellige kvaliteter. Det er ikke noe tvil om at etter at jeg sitter mer og mer i rullestol, så ser jeg mye mer på de aller, aller minste. Mm. I både dyr og mennesker. Jeg ser verden på en helt annen måte enn det jeg gjorde før. Og det gjør at... Jeg tror faktisk at jeg har noe å tilføre menneskeheten. Jeg hadde for eksempel aldri i verden skrevet Det hvite badehuset uten at jeg hadde opplevd det jeg har opplevd gjennom livet, og både som ung og voksen. Mm. Så jeg angrer ikke på noen av mine opplevelser. Tvert imot, jeg er glad for å være i en privilegiert situasjon som gjør at jeg kan skrive om det opp og til. Mm. Så det synes jeg stort. Men nå må jeg vel altså si at du har jo vært ganske vellykka. Du har gjort det ganske bra, men hva da med disse menneskene som sitter der med ulike, det som vi vil kalle for avviker og skavanker, ja. Og kanskje nesten ikke føler på samme måte som det at de har gjort opp for seg. De har satt regnestykket i samfunnet i pluss. Ja. Det er helt riktig, og dette tenker jeg ofte veldig på, fordi det er riktig at jeg er en privilegiert person på enhver betydning av ordet. Og det er derfor så viktig å understreke at ingen skal føle skyld eller skam når du har en skavank som du virkelig ikke kan gjøre noe for at du har fått. Og der må jeg også si, som en gammel tillitsmann, at da støtter jeg meg mye mer på det prinsippet at når mennesker har en lidelse som handler om for eksempel rus eller alkoholmisbruk, så er det mye viktigere å støtte seg på arbeidsmiljøloven, som sier at hvis du gjør arbeidsgiveren kjent med dine skavanker eller problemer, så skal du ikke sies opp, men du har rett til bistand og hjelp. Og for de av oss som ikke har disse problemene, men har en annen type skavank eller kromosomfeil, så skal det være din soleklare rett å be dine nærmeste, din nabo, dine venner om hjelp og bistand når det gjelder ting du ikke kan gjøre noe med. Mm. Og jeg kan forsikre at selv om jeg er i en privilegiert situasjon, så har det tatt meg mange, mange år å be om hjelp. Og det er noe av det dummeste jeg har gjort. I alt for mange år har jeg trassig gått videre. Men da jeg falt ned rulletrappen på Gardermoen, da var det noen som tok grep. Og det var andre som tok grep da. Det var en taxisjåfør som fortalte meg om retten til TT-kort. Det er i mange andre situasjoner ergoterapeuten i bydelen min som har sagt og klart å overtale meg til å ta imot ting som gjør at min hverdag blir lettere. Du, helt til slutt, hvor går vi herfra? Hvor går Norge for å skape et samfunn hvor vi ser mennesker forbi skavankene, hvor ingen skal måtte oppleve at de må gjøre opp for seg, at de må være gode nok for å nesten kunne forsvare sin eksistens? Det aller mest konkrete er at menneskeverd må bli større og sterkere, og alle vi som kan bidra til at menneskeverd blir større og sterkere, vi må jobbe for det. Og så må jeg skrive en roman som Det hvite badehuset, og slåss for den romanen denne høsten rundt omkring i landet. Og det er et mildt sagt fysisk krevende program jeg skal gjennom fram til jul. Men det siste er jo at vi er nødt til i fellesskap å fortelle om dette til alle partier på Stortinget, om viktigheten av at mennesker som er litt annerledes enn normalen, vi har ressurser, og det er ressurser for samfunnet som helhet.
Nå gleder vi oss veldig, fordi organisasjonen Menneskeverd sammen med forlaget Oktober skal arrangere en samtalekveld hvor du og forfatter Vigdis Hjort skal sette deg ned og prate mer om disse tingene her, som bok- og sorteringssamfunn og mer til. Dette arrangementet skal være på Litteraturhuset i Oslo tirsdag 10. oktober klokka 7. Dette arrangementet gratis og åpent for alle, så vi ønsker å se så mange som mulig av dere der. Så bare sjekk ut nettsidene våre, menneskeverd.no, eller på Facebook for mer informasjon dersom det høres spennende ut. Så helt til slutt, så det har vært veldig inspirerende å høre på deg, Torvald Steen. Så jeg vil egentlig bare avslutte med å takke deg så mye for at du stilte opp her, og takk for at du tøff nok til å sette fokus på menneskets verdi helt uavhengig av egenskaper og skavanker. Ja, så vil jeg føye til slutt at det er alltid slik at når Vigdis Hjort og jeg møtes, så pleier det å bli ganske livatt. Så det tror jeg også jeg kan love til menneskeverds lyttere, at det blir en frisk kveld. Det høres veldig spennende ut, så det gleder vi oss til. Hvis man ønsker å skaffe seg den nye boken, Det hvite badehuset, hvor går man da? Ja, den finnes jo i alle bokhandlere, men det kan jo hende at og på, ikke minst på Litteraturhuset 10. oktober, så vil den jo i hvert fall være i salg, og den finnes jo i bokhandlene. Og jeg vil jo også tro kanskje at man kan få den etter hvert gjennom menneskeverd også. Er det til og med kanskje håp om å få den signert hvis man møter opp Litteraturhuset? Ja, absolutt. Og jeg vil også si at tidligere så har jeg gjennom menneskeverd, Vekten av snøkrystaller har jeg solgt gjennom menneskeverd med signatur og hilsen. Tusen takk, Torvald Steen.